Styringsstrukturen i staten på ville veier, og den på ville veier fra toppen, fra det politiske nivå og fra departementens nivå. Det vippvoksende i detaljert styring nedover mot etatene. Dette her må vi få en slutt på. Det en analyse her som viser for så vidt at man har hatt oppmerksomhet på dette her med å prøve å få ned styringsomfanget på høyt nivå, slik at man har mulighet til å kunne ta tak nedover. Men analysen viser dessverre at ja, man har fått ned noen av disse mer sånne generelle målene, men aktivitetsstyringen har økt de siste årene. Aktivitetsstyringen fra det overordnede nivået har økt. Forskningsrådet har 500 mål og krav og føringer fra departementene. Det prioritering? Det prioritering? Nei, det jo ikke det. Så her det også en klar beskjed opp mot det politiske systemet, som også vil kunne skape mer dynamikk, ta et oppgjør med dette styringssystemet, og få nå plassert ansvar nedover, og la de som har kompetanse få lov å drive frem prosessene, og gi de fullmakter og stå hei på dette.